fick slänga mig och bojen som en annan i hästgästdörre. Hele de gjesteboet der ekstasedansen fant sted, de kulminerer da med en slott som ble nevnt som Rammesla. Nog så mange bak I vitien har funderat på hva den sære I norske haringfilmmusikken har seg djupeste rødt av. Nå mener jeg at jeg har gjort noe funn som peker I lei, som kanskje få tidligere har tenkt på. Ideen fikk jeg til å lete etter voggen til musikk også, da Thor Heyerdahl på slutten av sitt liv lanserer teorien om Odins vandring. Det lufttoner. Godfar min, bestefar, han har hørt fossegreimen, sa han. Og han tviler ikke på den. Og han mente det var bare yngre generasjoner som ikke har sett det lenge nok inn med fossen for å få høre noe. Men selv mener jeg at det dynamikken I vattnet, det visuelle som man kan lære av. Vi får inn I de aller helligste. Her da en samling av filo. Men der boken om Müller, Guten og Gibøen, og den fila der, den hever jeg nå I meg eget. Den laget av Erik Jonsen Helland I 1859. Og Müller-Guten, han var den type spillmannen som kunne komme på Rammeslotten. Her har vi Jørgen Kjønstaul. Han var et av meg største idol og fordømme. Han var jo en I forhold leke legendariske folkmusikkmiljø her I landet, som Kit Richards for hele verden I rockhistorien. Så... Vel, det forskjellige nivå, men det på en måte to alen av samme stykke. Her også feil etter Jørgen Kjønstaul, forresten. Så det gamle spillmennene våre, den teits rockere, de har vel musikere våre I alle tider. Jeg vakna for denne slags musikk da jeg var 12-13 år. Og etterpå det, så... Da forstod jeg musikken så rent intellektuelt. Og etterpå det, så det sjave musikkstoffet som jeg driver interesse av meg frem igjennom. Og jeg tror gjelder... Jeg kan tro på at der at musikkstoffet såpass standhaftig at vi rekrutterer til nye utøvere. Mer og mindre av egen kraft.
Daniel fra Karlstad har godt øyne på at denne musikken hever betydelig nedslagsfelt blant musikere. Han kom her for omlag 15 år siden, og her er han ennå. Jeg spiller jo Hendrix da. Hadde Hendrix band og... Oh, altså, jeg hadde tykt om folkmusik i hemmelighet, kan man säga. I... Ja, egentligen hela mitt liv då, såklart. När man börjar bli så här 12-13 och ska vara tuff och liksom, då är, det var ju inte tufft liksom. Så att... Så det var ju rätt jobbig period för mig då, för då satt jag hemma och lyssnade i smyg då på olika plattor och folkmusikplattor, och så fort jag hörde någon i dörren så bara, stängde jag av liksom. Och sen så bara bytte och satte på någon Metallica och bara... I den där skivsamlingen så... Så fanns det en platta som heter Självmordslagi. Och den... För mig blev det med en gång. Ja. Direkt när jag hörde den. Ja. Så var det på något vis bestämt att det... Det här ska jag hålla på med. Det ska jag hålla på med. Mm. Och så fick jag penningar av... Farmor min till köpa min första haringfjäll. Jag fick kontakt med en i Porsgrund. Tog jag tåget över och mötte han på Oslo S. Och satt då där. Hade 10 minuter på mig innan tåget gick tillbaka till Karlstad och prövade ut en haringfjäll. Han hade med sig 3. Det var väl i Lakosjå. Det var i 95. Det var första gången jag på Sylvartun och fick höra en konsert med Hallvard i Bjørgum. Och då fick jag se idolet mitt, vet du, och då var det plent i hundre. Så då var det hante och började öva fryktlig, för då fick jag mot till att sända en demo till Hallvard efter kvart. Jag tror inte hur han kommer ifrån, eller för mig, jag är ju svenske. Och jag reist till Setesdal kun på grund av musiken. Och bort intresserad i ettertid av varje ting också. Som, ja, traditioner med sylv och språk och klä och hela sulamitten. Men jag kom här till utelukkande på grund av musiken. Och det... Ja. Så det spelar inte någon roll om du inte har 7 generationer bak dig här i världen? Det var jo en periode som jeg var misundelig på folk som har de. Og jeg tenkte, faen at ikke jeg da kommer fra Setesdal og har den tøffe tradisjonen, og at ikke mamma og pappa taler så. Men så har jeg ikke funnet ut i noe at det er jo bare tull og tøys. Jeg er da den jeg er, på grunn av at jeg er akkurat den jeg er. Det jeg lurer på nå er jo om du er helt ferdig med denne moderne musikken. Så de, ja. De var fantastisk. Så flott. Det var fint, sa jeg. Det var fint, sa jeg. Jo, det er jo en 15 år, sa jeg. Som det var spillgallene rundt Ellen. Hva er det jeg? Thank you.
Setesdal har vi de ordet Rammeslåta. Her I Setesdal de meg Knut til spilmannen som kom på Rammeslåten, som det var sagt. Og de meg meint som av tisdagen som spilmannen kom I. Og det var på den måten at folk og fyr måtte taket feila av vedkommende som har kommet inn I den transen og kan se kappa av strengen og feila litt like godt. Her I Setesdal så det også sågo nedskrevet om de gamle legendariske spillmennene som kom på Rammeslåten. Til marka med myllargutter, som sagt, og har kommet på et sådant lag at musikken på en måte lever sitt eget liv I et offselig spil. Der skrevet om at myllargutten spiller, der stender at han stilte høyt og båga uleikelig. Det med å stemme feil, det en seremoni. Han hører det hvis han feil ikke tåler meg, altså. Da lukker hun seg inne. Og, men han kan også sjekke for eksempel lufttoner. Den har lufttone I D, og da skal det være det optimale. Kan være. Ja, det stemmer det. Alt på en måte forutbestemt på den måten at han slipper å tenke, han slipper å tenke musikken, det bare ruller og går det. Det vil si på en sabla intense måte. Jeg kan spille I et 20-tals land. Og som av de har merket seg den I musikken, som fordi at han så direkte sagt makelause. Disse gamle fortellingene, og det finnes en tradisjon I Setesdal som jeg veldig glad I, som blir kalt for rammeslåtter. Som en veldig gammel arkaisk tradisjon. Her kommer Sylvartun til min gode venn, Hallvard til Bjørgum. Det var folkmusikken som fører han Knut til Sylvartun og Setesdal. Rammeslåten har inspirert han Knut visst nok I hans komposisjoner. Vi klarer vi.
Det en slags norsk sufisme ut av gårde, hvor man henter fram ekstasen gjennom musikken. Noen besvimer faktisk, så de setesdalske rammeslottene, det det nærmeste vi kommer muslimsk sufisme i Norge. Mange reagerte på 90-tallet når Hallvard begynte å jobbe med rockmusikere. Fordi at de mente at han var det mest konservative som eksisterte innenfor norsk folkmusikk. Da kjente de ikke Hallvard Bjørgum veldig godt. For en spillmann så kan nærmiljøet av og til bli litt trangt. Og da det noen som modig når den andre. Og der synes jeg Hallvard har vært enormt modig. Han har turt å reise av gårde til Amerika, til Aserbaidsjan, til Østen. Og alle steder har han gått inn i musikalske møter og funnet frem til noe godhet, enten det en rock, eller om det altså menneskelig godhet, eller at det musikalsk sammenlignbart. Dette har jo vært en enorm rikdom å ha med seg. I alt arbeidet. Ekstatiske musikker, de hadde en slags kultur også. Om det så indianere i Nord-Amerika med trommer, eller om det didgeridoo-musikk fra Australien, eller om det fra Afrika. De kommer alltid en slags kultur i grunn av det de med ekstatiske verkene på folk. Tankene der om dette kan dreie seg om en førkristen musikk. Den musikken som vi fremleis spiller her i Setesdal.